isn't the best place to find a lover, so the bar is where I go. Me and my friends at the table doing shots, tripping fast, and then we talk slow. Come over and start up a conversation with just me, and trust me, I'll give it a chance. Now take my hand, stop it, and the man on the jukebox, and then we start to dance. And now I'm singing like, girl, you know I want your love. Your love was handmade for somebody like me. Come on now, follow my lead. I may be crazy, don't mind me. Say, boy, let's not talk too much. Grab on my waist and put that body on me. Come on now, follow my lead. Come, come on now, follow my lead. I'm in love with the shape of you. We push and pull like a magnet do. Although my heart is falling too, I'm in love with your body. And last night you were in my room, and now my bedsheets smell like you. Every day discovering something brand new. Well, I'm in love with your body. When we came, we let the story begin. We're going out on our first date. You and me are thrifty, so go all you can eat. Fill up your bag and I fill up the plate. We talk for hours and hours about the sweet and the sour and how your family's doing okay. And leaving, getting a taxi, kissing the backseat. Tell the driver, make the radio play. And I'm singing like, girl, you know I want your love. Your love was handmade for somebody like me. Come on now, follow my lead. I may be crazy, don't mind me. Say, boy, let's not talk too much. Grab on my waist and put that body on me. Come on now, follow my lead. Come, come on now, follow my lead. I'm in love with the shape of you. We push and pull like a magnet do. Although my heart is falling too, I'm in love with your body. Last night you were in my room, and now my bedsheets smell like you. Every day discovering something brand new. Oh, baby, baby, how was I supposed to know that something wasn't right, yeah? Oh, baby, baby, I shouldn't have let you go. 'Cause now you're out of sight, yeah. Show me how you want it to be. Tell me, baby, 'cause I need to know now. Because my loneliness is killing me, and I must confess, I still believe, still believe. When you're not with me, I lose my mind. Give me a sign. Hit me, baby, one more time. Oh, baby, baby, the reason I breathe is you.
got me stranded. Oh, pretty baby, there's nothing that I wouldn't do. It's not the way I planned it. Show me how you want it to be. Well, tell me, babe, 'cause I need to know now. Because my loneliness is killing me. And I must confess, I still believe, still believe. When you're not with me, I lose my mind. Give me a sign. Hit me, baby, one more time. Ooh. Oh, baby, baby, how was I supposed to know? Oh, pretty baby, I shouldn't let you go. Oh, I must confess that my loneliness is killing me now. Hit me, baby, one more time. My loneliness is killing me. And I must confess, I still believe, still believe. When you're not with me, I lose my mind. Give me a sign. Hit me, baby, one more time. When I'm not with you, I lose my mind. Give me a sign. Hit me, baby, one more time. You've been running around, running around, running around, throwing that dirt all on my name. 'Cause you knew that I knew that I knew that I'd call you up. You've been going around, going around, going around every party in LA. 'Cause you knew that I knew that I knew that I'd be at one. Oh. I know that dress is karma, perfume regret. You got me thinking about when you were mine. Hallo, velkommen til en helt ny stream. Petter kommer til å ringe meg snart. Så det blir veldig nice. Vi skal spille Minecraft i lag. Oh, det blir noe som jeg ser meg på Skype. Der ringer Petter. Hallo? Hallo? Jeg må skru av musikken her. Hallo? Ja. Nå er vi live! Hallo? Jeg skal bare ha oversikt der på telefonen, vet du. Sånn. Da er vi live med han, Cosmos Petter! Woohoo! Ok, vi har en som er moderator. Han heter Jonas Nygaard. Takk for at du vil være det. Så, ja. Nei, han har dratt hjem. Hvis det er mye burfing, så ja, jeg vet ikke. Hva er det du spiller, Petter? Ja, men kan ikke vi spille The Hive da? Er du? Det legger veldig mye på meg, Bruna. Jeg streamer, og det tar veldig mye av nettet.
Og nå har vi endelig fått litt bedre nett her. Ja, pappa har fiksa det. Han har snakka sånn at vi får mer kapasitet eller noe sånt. Ja, så nå spiller jeg i hvert fall The Hive. Jeg elsker The Hive. Det er litt burfing. Jeg vil spille Bed Wars. Jeg vil spille Bed Wars, Bed Wars. Nei, det er sykt artig. You don't wanna touch me. Jeg får si at du vinner denne runden. Jeg og Elias, vi spiller The Hive. Jeg kom på andre plass enn Elias kom på tredje plass. Ja, men drit i det. Prøv bare. Hours, 3 hours later. Jeg ser at det er litt sånn... at det er litt sånn tregt. Korte, spiller han på Skylines nå? Nei, vi er bedre venner. Jo. Oi, jeg var ikke der. Få deg headset, Petter. Ja, men så kjøp deg ordentlig gaming headset. Ja, men hvorfor er det de samme headsetene som du kjøpte, og de funker helt supert? Ok. Du, kan jeg få oppgradere litt hos deg? Wee, ja, Jan, Jan, jeg elsker deg. Det legger ikke på meg. Du, jeg skulle heller streame på IceNet, det er mye bedre. Ja, det er bra på streamer, og så bruker jeg på PC-en bruker ja, IceNet-et, og på telefonen bruker Nextgen Telnet-et. Jeg tror det er nok. Skal vi se. Den kan jeg alltid kjøpe. Nei. Men jeg får det snart. Den. Hæ? Jeg må ha gull. Diamond. Jeg må bare ha litt blokke. Men jeg skal dekke sengen min, men sykt bra. Derfor må jeg ha gull. Jeg bare bruker det der for å bare få meg til jernspanneren. Sånn, så gjør jeg sånn, og så gjør jeg sånn. Så gjør jeg sånn. Og der tror jeg mamma kom hjem. Vent, jeg går ett tak ned da. Sånn. Sånn. Sånn, sånn. Og der var vi fremme. Nå må jeg bare lage en trapp. Sånn. Ja, greit. Ok, etterpå så skal vi spille Hypixel. Det kan hende at jeg må kanskje ta en liten pause. Kanskje Bruna mamma kommer. Og så må jeg bare se Bruna. Jeg har fått meg nytt Canon-kamera. Visste du det, Petter?
Det kalles for flip-kamera. Vent, jeg skulle oppgradere her. Nei, flip-kamera. You don't wanna touch me. I don't want no part. Å, jeg må ta på meg rustningen. Jeg er så dum. You don't wanna touch me. Hæ? Ja. You don't wanna touch me. Jo, og jeg var, hallo, det var meg og deg igjen, og jeg liksom hadde fått, jeg har fått alt det jeg trenger, og så gjør det sånn at jeg detter ut av den jævla verden. Og så så jeg ikke det jeg kom, og når jeg hørte bare det, sånn jeg, og så bare, aah! Og jeg skvatt jo så sykt, og så ser jeg bare, jeg møste dritmasse liv. Nei. Trang ikke, ja. I don't wanna touch me. Ja, men da kan vi spille i lag. Ja, men hallo. Ja, men det er bare 104 timer må du vente. Jeg er ikke peiling. Vent nå, Aron. Åh, kan man da fjerne seg? Nei, jeg skal spille ferdig denne runden. Sånn! Åh, helvete stør! Team at... nei! Det regner så sykt ute, gjør det hos dere. Hæ? Jeg er ikke her. Jeg har drept to på en gang.
Ok, det er rosa og rød igjen. Eil! Oh my god, det er jeg mot den rosa. Yeah, right. Here I come. Jeg vet. Jeg kommer til å dø. Ja. Jeg holder på dette. Men hvem er han her, den røde fyren? Her er hvertfall senga. Oh my god, jeg skvatt. Det var noen som lukket døra, men det var bare vinden. Ok. Hva da? Ja. Ja. Jeg kom inn! Nei, her! Jeg var urolig. Du skulle ha kommet inn. Her, seks på trynet der. Hvem er kulest i landet her? Meg! Meg? Åh, jeg er metten. Jeg ser han ikke. Nå får jeg det minste mye emerald. Jeg tror jeg har vært på alle fire. Ja, det er jeg. If you try your best, if you don't succeed. Jeg må finne der jeg kom fra. Where I come from. Faen! Nei! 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 Han drept meg!